Det var så mange lyder, så mange farger og lukter. Alle sansene var vidåpne. Duftene var sterke, og det dempede lyset som slapp ned mellom trekronene ga et vakkert fargespill i løvverket. Himmelblå og metallglinsende morf og sommerfugler fløy lydløst omkring. Tokiner, asinter og kolibrier laget et surr av lyder oppe i jungeltaket. Grønt, brunt og gult i alle sjatteringer. Skogen var 2 millioner år gammel. Klodens eldste. Elsker ikke. Med stempler og underskrifter. Jeg har kjøpt 600 000 dekar av denne fordømte skogen med pissmaur og veps og giftslanger. Tømmeret skal fraktes til Kuwait og Iran. Så nå skal vi få fart på apekattene. Hver hest, do! Jeg våknet en natt av en underlig drøm. Det var som en stemme talte til meg, som fra en underjordisk strøm. Jeg reiste meg opp. Hva er det du vil meg? Du må ikke sove, du må ikke sove, du må ikke tro at det bare er drøm. Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si, det er sørgelig. Stakkars dem. Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Det var dette selskapet som hadde ødelagt enorme områder av regnskogen ved å oppføre de store dammene i Tukini og Balbina. Tusener på tusener av kvadratkilometer med uberørt og uutforsket skog var lagt under vann, oversvømt. Et uendelig antall dyre- og plantearter var blitt utryddet. Tilgi dem ikke. De vet hva de gjør. De puster på hatet og ondskapen gjør.
blomster små, gule og blå, titter opp fra marken nå, vinker til Silje Lill, for hun så snill.